Nu. Fy faen, nå ser jeg. Hvor hengekøyen jeg bestilte? Jeg bestilte jo for meg en hengekøy med dobbelt unlock på sikken. Ja, det er der borte. Der. Ja, det er der det. Ja, det er jo det. Ja. Ja, nei, men skole er tommel. Nei. Hvor er det? Nei, der brenner vi inn i stedet for. Ja, det er jo rent bra. Hiv inn på, rent bra. Chug. Åh, ren vodka. Helvete. Satan. Krabba hjemme i dag. Satan. Helvete. En sekund, du. Hvor var du i natt klokken 2:30? 2:30? Jo, jeg var hos en hyggelig dame som heter Tutsi. Frøken, eller er det fru? Nei, mest sannsynlig frøken. Frøken Tutsi. Ja, nei, hun var grådig grei. Jo, det kom med en øl til det, så nå må vi få oss noen øl. Ja, og det er han der, men det var han der... Ja, men hvor er han nå? Det var han også, deg også, når jeg var til. Ja. Jeg bare gjorde noe. Hva skjer liksom?